Herre, jeg er kommet inn i denne din hellige menighet for å høre hva du, Gud Fader, min skaper, du, Herre Jesus, min frelser, du, Hellige Ånd, min trøster i liv og død, vil tale til meg. Herre, lat nå opp mitt hjerte ved din Hellige Ånd, så jeg av ditt ord må lære å sørge over mine synder, og tro i liv og død på Jesus, og forbedre meg hver dag i et hellig liv og levned. Det hører og bønnhører du ved Jesus Kristus. Amen. Da skal jeg få lov til å ønske dere alle hjertelig velkomne til gudstjenesten her på Karmel. Spesielt velkomne til dere som er kommet her på huset. Men også velkomne til alle dere som følger med oss på andre måter på TV og på internett. I Faderens og Sønnens og den Hellige Ånds navn. Slik lyder de 10 Guds bud. Du skal ikke ha andre guder enn meg, sier Herren. Du skal ikke misbruke Guds navn. Du skal holde hviledagen hellig. Du skal hedre din far og din mor. Du skal ikke slå ihjel. Du skal ikke bryte ekteskapet. Du skal ikke stjele. Du skal ikke lyve. Du skal ikke begjære din nestes hus, og du skal heller ikke begjære din nestes hustru eller noe annet som hører din neste til. I en sum betyr dette: du skal elske Gud over alle ting, og de neste som deg selv. La oss bøye oss for Gud og bekjenne våre synder. Hellige Gud, himmelske Far, se i nåde til meg, arme, syndige menneske, som har krenket deg med tanker, ord og gjerninger, og kjenner den onde lyst i mitt hjerte. For Jesu Kristi skyld, ha langmodighet med meg. Tilgi meg alle mine synder, og gi meg å frykte og elske deg alene. Amen. Ære være Gud i det høyeste.
La oss alle be. Himmelske Far, du glemmer aldri dine villfarne barn, men leter etter de bortkomne med usvikelig kjærlighet. Gi oss din Hellige Ånd, så vi angrer våre synder og vender om til deg i tro på ditt løfte om at du vil tilgi oss. Ved din Sønn Jesus Kristus, vår Herre, som med deg og den Hellige Ånd lever og råder, en sann Gud, fra evighet og til evighet. La oss høre Herrens ord. Det står skrevet hos profeten Jesaja i det 65. kapitlet, og vi skal lese fra det første verset. Jeg hadde svar for dem som ikke spurte, sier Herren. Jeg var å finne for dem som ikke søkte meg. Til et folk som ikke påkalte meg, sa jeg. Her er jeg. Her er jeg. Hele dagen rakte jeg hendene ut til et trassig folk som vandret på onde veier og fulgte sine egne tanker. Slik lyder Herrens ord. Amen. Det står skrevet i 1. Peters brev i det 5. kapitlet, og vi skal lese fra det 5. verset. Dere unge må underordne dere under de eldste, og alle skal dere være kledd i ydmykhet mot hverandre. For Gud står de stolte imot, men de ydmyke gir han nåde. Ydmyk dere da under Guds mektige hånd, så han kan opphøye dere når tiden er inne. Kast alle bekymringer på ham, for han har omsorg for dere. Vær nøktern og våk. Deres motstander, djevelen, går omkring som en brølende løve for å finne noen å sluke. Stå ham imot, faste i troen. Dere vet jo at deres brødre rundt om i verden må gjennomgå de samme lidelser. En kort stund må dere nok lide, men all nådes Gud, som ved Kristus har kalt dere til sin evige herlighet, han skal utruste dere, gi dere kraft, og styrke og stille dere på fast grunn. Makten er hans i all evighet. Amen.
La oss forsake djevelen og bekjenne vår hellige tro. Jeg forsaker djevelen og alle hans gjerninger og alt hans vesen. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved den hellige ånd, født av jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på den hellige ånd, en hellig alminnelig kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. Søndagens hellige evangelium står skrevet hos evangelisten Lukas i det 15. kapitlet, og vi skal lese fra det 11. verset. Jesus sa, «En mann hadde to sønner. Den yngste sa til ham, «Far, gi meg den delen av formuen som faller på meg.» Han skiftet da sin eiendom mellom dem. Ikke mange dager etter solgte den yngste sønnen alt sitt og dro til et land langt borte. Der sløste han bort alle pengene i et vilt liv. Men da han hadde satt alt over styr, kom en svær hungersnød over landet, og han begynte å lide nød. Han gikk da og tok arbeid hos en mann der i landet, og mannen sendte ham ut på markene for å gjete svin. Han ønsket bare å få mette seg med de belgene som grisen åt, for ingen ga ham noe. Da kom han til seg selv og sa, «Alle arbeidsfolkene hjemme hos min far har mat i overflod, mens jeg går her og sulter ihjel. Jeg vil bryte opp og gå til min far og si, «Far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Jeg fortjener ikke lenger å være din sønn, men la meg få være som en av leiekarene dine.» Dermed brøt han opp og dro hjem til sin far. Da han ennå var langt borte, fikk faren se ham, og han syntes inderlig synd på ham. Han løp sønnen i møte, kastet seg om halsen på ham og kysset ham. Sønnen sa, «Far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Jeg fortjener ikke lenger å være din sønn.» Men faren sa til tjenerne, «Skynd dere, finn fram de fineste klærne og ta dem på ham. Gi ham ring på fingeren og sko på føttene. Og hent gjøkalven og slakt den, så vil vi spise og glede oss, for denne sønnen min var død og er blitt levende. Han var kommet bort, og han er funnet igjen.» Og så begynte festen og gleden. Imens var den eldste sønnen ute på marken. Da han gikk hjemover og nærmet seg gården, hørte han
musikk og dans. Han ropte da på en av tjenerne og spurte hva som var på ferde. Din bror har kommet hjem, svarte han, og din far har slaktet gjøkalven, fordi han har fått han frisk hjem igjen. Da ble han sint og ville ikke gå inn. Faren kom ut og prøvde å overtale han, men han svarte. Her har jeg tjent deg i alle år, og aldri har jeg gjort imot det du sa. Men meg har du ikke gitt så mye som et kje, så jeg kunne holde fest sammen med vennene mine. Men straks denne sønnen din kommer hjem, han som har brukt opp pengene dine sammen med skjøger, ja, da slakter du gjøkalven for ham. Faren sa til ham, min sønn, du er alltid hos meg, og alt mitt er ditt. Men nå skal vi holde fest og være glade, for han, din bror, var død og er blitt levende. Han var kommet bort og er funnet igjen. Hellige Far, hellige du oss i sannheten. Ditt ord er sannhet. Amen. Basehopp, det er populært nå for tiden. Unge mennesker hopper rett og slett ut fra de verste og høyeste og bratteste fjellskrenter og risikerer både liv og lemmer for et kick, som de kaller det for. Det vil si en slags ekstrem opplevelse. Svært sterk, men kort lykkerus. Og for å få den, så er de altså villige til å dø. Andre søker dette kicket på andre måter, ofte med livet som innsats. Jeg tenker da blant annet på farlige rusmidler. Men det kan like gjerne være det som så fint kaller for kvinner, vin og sang. Eller et utsvevende og vilt liv, som teksten vår i dag kaller det for. Ære og berømmelse higer så mange etter. Eller makt og rikdom. Ofte for enhver pris. Alt dette kan nok sikkert gi en sterk lykkerus, men kun kortvarig. Allikevel satser så altfor mange alt på dette kicket, på denne rusen, på denne kortvarige lykkerusen. Det er mer enn merkelig at ikke langt flere da søker det langvarige kicket, når så mange er villige til å betale enhver pris, endog livet, for et kortvarig kick, en kortvarig nytelse. Og Moses står det i Hebreerne 11:25. Han valgte heller å lide ondt sammen med Guds folk enn å ha en kortvarig nytelse av synden. Han aktet Kristi vanære for en større rikdom
en skatten i hele Egypt. For han så fram til lønnen. Moses, han så altså fram til det langvarige. Til det evige livet. Uten synd, død og djevel. Altså til den evige lykke og glede. Til det stedet der alt er såre godt. Til paradiset. Til himmelen. Så altfor mange i dag synes det ikke ofre det evige og det sanne. En eneste tanke. Før det er for sent. I stedet forsøker de å frigjøre seg fra enhver tanke på slikt. For det gjør de så urolig og redde, sier de. De får ikke sove godt når de tenker på sånt. Men å forsøke å gjøre seg fri fra Gud og hans bud, det er minst like så latterlig som i frihetens navn å hoppe ut ifra et fly eller en fjellskrent uten fallskjerm. Det er ingen av oss som kan gjøre seg fri fra sitt livselement. Vi vet jo alle veldig godt hvordan det går med en fisk som hopper på land. Den dør ganske raskt. Det er ingen av oss som kan unnfly Gud. Det er like umulig som prøver å fly fra sin egen skygge. Å frigjøre seg fra sine røtter, fra sin familie, fra sitt opphav, fra sin Gud, det er ikke bare vantro, men det er det mest vanvittige og det tåbeligste noen kan finne på. Det var det den fortapte sønnen gjorde. Og han, ja, han er jo egentlig bare et speilbilde på deg og på meg. En stund gikk det jo riktig nok bra. Han hadde alt han kunne ønske seg. Og mer til. Men så en dag, så tok det slutt. Pengene tok slutt. Vennene tok slutt. Helsa tar slutt. Livet tar slutt. Alt tar slutt. Til slutt. Ribba. Helt inn til beinet står vi alle der til slutt. Når det tar slutt, det som du har fått av Gud, da har du nemlig ikke mye igjen. For alt godt som du har, har du, når alt kommer til alt, fått av han, din skaper og din Gud. Alt du eier stammer jo egentlig fra Gud Fader. Mat og drikke, hus og hjem. Alt sammen stammer fra vår Herre. Også kroppen din. Og livet ditt er en gave fra Gud. I seg selv så er alle Guds gode gaver gode. Ellers ville han ikke ha gitt oss de. Men alt kan misbrukes. Også det gode. Derfor kan endog det gode bli til forbannelse for oss. Når gavene får giverens plass, når vi begynner å dyrke skapningen i stedet for skaperen, ja, da er vi virkelig ute på farlige veier. Når gavene blir hovedsaken,
når gavene blir til surrogater eller erstatningsmidler for Gud, da bedriver vi avgudsdyrkelse. Da er det mammon, det vil si penger, gods og eiendom som er blitt vår Gud, eller rettere sagt vår avgud. Og det er det alvorligste bruddet på det aller første av Guds ti bud. Det er ikke det du eier som gir livet, sier Jesus, selv om du har overflod. Det er ikke det som gir deg livet. Det evige. Den yngste sønnen som vi har hørt om her i teksten, han blir populært kalt for den fortapte, bortkomne sønnen. Han viste jo egentlig forakt for sin fars godhet. Ja, han utnyttet den enda. Han tok ut sin del av arven på forhånd, og så forlot han hjem. Mange rikmannssønner har nok behandlet sine fedre på liknende vis. De har sugt ut penger fra fedrene sine, mens de har foraktet og sviktet dem. På samme måte har utallige døpte og konfirmerte mennesker handlet imot sin himmelske far. Så alt for mange utnytter, omtrent som parasitter, både de evige og timelige gaver ifra Gud, på samme måte som den bortkomne sønnen gjorde. Og hva syns vi egentlig om slike typer? Slike typer som den bortkomne, denne fortapte sønnen, hva syns vi egentlig om slike folk? Jo, for det første, så er han frekk nok til å be om sin del av arven før faren er død. Han har ikke tid til å vente på det engang. Og når han så får arven før tida, så sløser han den rett og slett bort i sus og dus. Og så i tillegg, når alt har gått over styr, så er han så frekke at han kommer tilbake og vil ha mer. Og kanskje det verste av alt, gamlingen, han er så svag at han tar imot han som en helt og gjør han til sønn og arving igjen. Et eller annet sted må jo grense å gå, tenker vi. Og slik tenkte også den hjemmeværende sønnen. Til og med gjøkalven ble slaktet for denne frekkassen av en bror. Men på meg? Nei, på meg har ikke gamlingen engang gjort noe stas. Han har ikke engang kunnet offre meg et lite kje, så jeg kunne glede meg sammen med vennene mine. Ja, er det ikke nettopp slik vi ofte har lett for å tenke og argumentere de fleste av oss? Men er dette sant? Er det sant når vi tenker sånn og når vi snakker sånn? Stemmer det med virkeligheten at han far ikke engang har offret et eneste kje på deg og meg og våre andre hjemmeværende brødre og søstre? Nei, dette stemmer absolutt ikke. For hvordan kan vi egentlig glemme at vi har fått hele gården til odel og eie? Vi eier faktisk hele godset, og allikevel så klager vi. Min sønn, alt mitt er jo ditt. Alt.
Men det forstod han visst ikke, denne hjemmeværende sønnen. Har du forstått? For det Gud Fader som sier til deg nå i dag. Alt mitt ditt. I vers 14 i dagens evangelium så leste vi slik om den bortkomne sønnen. Men da han hadde satt alt over styr, kom en hungersnød over landet, og han begynte å lide nød. Jeg er redd for at vi snart kommer til å oppleve det også i vårt eget land. Hungersnød. For slik er det. Den som forlater sitt hjem, sin Gud, han begynner før eller senere å li nød. Det går før eller senere galt. Om det nå ser fryktelig bra ut. Men det gode med dette, at når mennesker kommer i nød, at de da begynner å bli svultne. Og alle sender med stor pris på et godt måltid mat, uansett hvem vi er, og uansett hvem vi tror på. Vi som er prester og predikanter, vi vet jo hvor vanskelig det er å tilby evangeliet om Guds ufortjente nåde til de som mener at de er bra slik som de er. Det er som å tilby de aller beste rettene til folk som er sprikkmette. Og da er det ikke moro å være kokk eller servitør. Men den fortapte sønnen, han ble til slutt sulten. Han begynte å lide nød, står det. Og det skjedde først etter et langt liv i velstand hjemme hos sin far, og deretter i fest og glede og overflod ute i verden. Men nå hadde han mistet alt. Han var svulten. Han begynte å lide nød. Og til slutt så han og forstod han hvor ille han hadde handlet. Og han kom til seg selv, står det. Alt i sammen var hans egen skyld. Han kom ikke lenger med alle disse mange utslitte unnskyldningene. Nei, han erkjente hele sin synd og skyld med ordene. Far, jeg har syndet mot himmelen og mot deg. Jeg fortjener ikke lenger å være din sønn. Men kanskje jeg kunne få være som en av leiekarene dine. Hele sin skyld og skam. Alt tømte han ut i disse korte ordene. Jeg har syndet. Jeg har gjort. For en erkjennelse og for en bekjennelse dette. Når den kommer fra hjertet, så er den nøkkelen til himmelen. For ingen kan komme dit uten denne bekjennelsen. For kun den som uten reservasjon angrer og bekjenner sin synd, tar imot Guds nåde og tilgivelse. Alle andre har ikke behov for han. De bryr seg ikke om han. De vil ikke ha han rett og slett. Det er som det står skrevet i 1. Johannes 1, 8-10. Sier vi at vi ikke har synd, da bedrar vi oss selv. Og sannheten er ikke i oss. Men dersom vi bekjenner våre synder, er han trofast og rettferdig,
Så han tilgir oss syndene og renser oss fra all urett. Sier vi at vi ikke har syndet, da gjør vi ham til en løgner, og hans ord er ikke i oss. Mine barn, dette skriver jeg til dere for at dere ikke skal synde. Men om noen synder, har vi en som taler vår sak hos Faderen Jesus Kristus, den rettferdige. Han er en soning for våre synder, ja, ikke bare for våre, men for hele verdens. Dette er den eneste utveien og redningen for både store og små syndere. Det er dette som er redningen for oss alle når det kommer til stykket. Vend derfor om. Kom til deg selv. Erkjenn og bekjenn din synd, skyld og nød. Og begynn på hjemveien, himmelveien, mens det ennå er tid. Da vil du få en overraskelse så stor som aldri før. Selveste Gud Fader vil komme deg i møte og tilgi deg all din synd og skyld for Jesu Kristi skyld. Det blir fortalt at alle slektingene ble innkalt på advokatens kontor for å få opplest testamentet etter en avdød slektning. Dette testamentet var ikke helt vanlig. Det begynte med å beskrive de som ikke ville arve noe, de som aldri hadde vist avdøde noen interesse, aldri besøkt han, aldri hatt tillit til han, aldri brudd seg. Den ene etter den andre av slektingene forlot da kontoret skuffa, fordi de trodde at de ikke ville arve noe. Kun noen få ga ikke opp håpet, og ble sittende der og lytta til testamentet var opplest. Og i aller siste avsnitt så sto det: den som fortsatt lytter og tror, skal arve alt jeg eier. Den som fortsatt lytter og tror, skal arve alt jeg eier. Bibelen består av to testamenter, det gamle og det nye. Vi har altså med to testamenter å gjøre. Og et testamente vet vi jo hva er. Mange har nok drømt om å bli tilgodesett i et slikt, for eksempel fra en rik onkel i Amerika. Men hva er egentlig et testamente? Jo, hvis du etter din død ønsker at noe av det du eier skal tilkomme en eller annen som ikke har arverett, da må du skrive et testamente mens du ennå er med sans og samling. Etter din død så vil da det som står i dette testamentet bli overført til rette vedkommende. Men bedre enn det å ha en rik onkel i Amerika, er det faktisk å ha en rik far i himmelen. Og det beste av alt er at han har skrevet sitt nye testamente til alle oss som har mista arveretten. Og dette testamentet ble rettskraftig ved Kristi død. Og arven, den tilkommer den som tror på testamentet.
til de som fortsatt lytter og tror. Arven, den er enorm. Den er over all fatteevne. All himmelens herlighet i alle evigheter. For han som ikke engang sparte sin egen sønn, han kunne ikke noe annet enn å gi oss alle ting sammen med ham. Alle ting. Faderen har i sannhet ofret langt mer enn et kje på oss. Han har ofret sin enbårne sønn, han, det uskyldige lam, som tar bort verdens synd, og som gir oss alt. Alt mitt er jo ditt, sier Herren. Kan du ønske deg noe mer? Nei, det er simpelthen ikke mulig. Og hvis du ikke gleder deg over dette, da er det noe du ikke har forstått. Alt mitt er ditt, sier Herren. La det få lov til å synke ned i våre hjerter. Det er Herren som sier det. Alt mitt er ditt. Ære være Faderen, Sønnen og Den hellige ånd, som var, er og blir en sann Gud fra evighet og til evighet. Amen. Da skal vi vende oss til Gud i bønn. La oss be. Herre, vår Gud og Far, vi ber for din kirke på jorden. Bevar henne ved ordet og sakramentene, og la henne bære frukt for deg i kjærlighet. Velsign vår menighet og hjelp oss alle å virke i troskap for ditt rike. La ditt ord ha fremgang blant alle folkeslag. Gi kraft og mot til dem som blir forfulgt for ditt navns skyld. Kall de frafallne tilbake til dåpens nåde ved omvendelse og tro, for Jesu Kristi skyld. Gi fred på jorden med frihet og rettferd for alle. Forbarm deg over dem som lever i fattigdom og nød. Lær oss å ta vare på ditt skaperverk og dele dine gaver rett. Frels vår konge og hans hus, vårt folk og fedreland og våre landsmenn i det fjerne og på havet. Velsign ekteskapet og gi oss å holde fast ved det som eneste sanne ordning for samlivet mellom mann og kvinne. Vern barn i mors liv mot vold og drap. Hold din vernende hånd over alle barn og unge. Kall våre konfirmanter til et liv i forsakelse, tro og tjeneste. Fyll hjem og skole med din ånd. Gi visdom og rettsinn til alle som har ansvar i samfunnet, og lær oss å arbeide til beste for hverandre, for Jesu Kristi skyld.
Vi ber for alle som kjemper mot vrang lære og død tro. La vitnesbyrdet lyde klart og rent til omvendelse og nytt liv. Gi din kirke rettskaffende tjenere som både lærer vel og lever vel. Si nåde til ditt folk i Israel som du ga dine løfter i den gamle pakt. Kom til dem som søker deg og til alle som kjemper med tvil og anfektelse. Trøst de syke og sørgende, men er hos alle ensomme. Kom med det evige livs håp til dem som strir med døden. Fri oss, kjære Herre Gud, fra en ond og brå død. Fra uvær, pest, hunger og dyrtid. Fra opprør og tvedrakt, fra krig og blodsutgytelse. Fra den evige død. Miskunn deg over alle mennesker, for Jesu Kristi skyld. Herren være med dere. Løft deres hjerter. La oss takke Herren vår Gud. I sannhet verdig og rett er det at vi alltid og alle steder takker deg, hellige Herre, allmektige Far, evige Gud, ved Jesus Kristus, vår Herre, han som du sendte til frelse for verden, for at vi ved hans død skulle få syndenes forlatelse, og ved hans oppstandelse vinne det evige liv. Derfor lovsynger englene din herlighet, og din menighet i himmelen og på jorden priser ditt navn med samstemmig jubel. Med dem vil også vi forene våre røster og tilbedende synge. Oppstandne Herre og Frelser, vi lover og priser ditt hellige navn, fordi du ga deg selv for våre synder. Deg være ære for kjærligheten som er sterkere enn døden. Gi oss som kommer til ditt bord for å motta ditt legeme og blod, og ta del i dette hellige måltid med ydmyke og oppriktige hjerter. Foren oss med deg som grenene med vintreet. Lær oss å elske hverandre som du har elsket oss. Og la oss en gang samles hos deg i ditt fullendte rike. Fader vår, du som er i himmelen, helliget vorde ditt navn, komme ditt rike, skje din vilje som i himmelen så og på jorden. Gi oss i dag vårt daglige brød. Forlat oss vår skyld, som vi òg forlater våre skyldnere. Led oss ikke inn i fristelse, men fri oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Vår Herre Jesus Kristus, i den natt da han ble forrådt, tok han et brød, takket, brøt det, gav disiplene og sa, «Ta dette og et det. Dette er mitt legeme som gis for dere. Gjør dette til minne om meg.» Likeså tok han kalken etter måltidet, takket, ga dem og sa, «Drikk alle av den. Denne kalk er den nye pakt i mitt blod som utøses for dere til syndenes forlatelse. Gjør dette så ofte som dere drikker det,
til minne om meg. Og Herrens bord dekker for alle Guds barn. Dette er Jesu legeme. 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 Dette er Jesu blod. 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 Den korsfestede og oppstandende Jesus Kristus har nå gitt deg sitt hellige legeme og sitt dyre blod, som han gav til soning for alle dine synder. Han styrker deg og holder deg opp i en sann tro til det evige liv. Fred være med dere. Amen. La oss prise Herren. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.